Hei, mitt navn Arvi, jeg var skitil norveskoj mowy. Mi ukraiński sponsor, Zak, zapytał mene, czy może ja przeczytać jakiś norveski klasiczny wiersz. Ja wybrał Inger Haugrup. Wiersz nazywa się Austvågøy i ona napisała jego 1941 roku. De brente våre gårder, de drepte våre menn. La våre hjerter hamre det om og om igjen. La våre hjerter hugge med harde, vonde slag. De brente våre gårder, de gjorde det i dag. De brente våre gårder, de drepte våre menn. Bak hver som gikk i døden, står tusener igjen. Står tusen andre samlet i steil og naken tross. Å, døde kamerater, de kuer aldri oss. Takk.